Hei alle sammen, velkommen tilbake til Clash Royale. Før vi starter så vil jeg bare si at jeg skal begynne å laste opp video på faste dager. Det gjør det så mye lettere for dere, så jeg beklager for at det ikke har vært det på min kanal. Men jeg må gjøre det, og jeg må først ta og se på kalenderen og planlegge. Jeg tenker å bruke dette dekket her som består av barbarhytte barbarer. Det består av kjempe, megalaker, buer, isånd og sapp og illekule. La oss bare hoppe inn i kampen, så ser vi hvordan dette her går. Alt er viktig med lykke til med en hashtag tomme opp. Nå var jeg litt før jeg gjorde det, men det er viktig. Vi spiller mot Volkan. Volkan, vi setter opp en... Oi, han setter ut en slik der, ja. Ok, da må jeg bare sånn. Og så den der... Og så setter vi den foran der. Og så må vi bare zappe der. Bare jeg får litt damage der, så er jeg fornøyd. Kom igjen, barbarer. Nei, barbarer. Nei, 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 nei. Men jeg fikk i hvert fall noe damage på han. Det er bedre enn ingenting. Han kjører et billedekk, virker sånn. Vi får se. Vi får spare opp til barbarhytte. Viktig å pushe han på venstre. Bare kan han legge ut, det der. Ja, men da kan vi ikke pushe han enda. Da får vi bare bruke den der. Ok, boom. Og så legger han ut en hoggrider der. Og så må vi den der, der. Jeg får jo ikke lagt ut mine barbarhytte, jo. Der kom logg. Godt å vite det at den har noe han brukt. Vi vet i hvert fall det. Nå får vi se om jeg får lov å legge ut barbarhytten min. For det er veldig viktig å få pushet den. Nå vet jeg at han har logg. Så da må jeg være litt forsiktig med mine barbarer. Han legger ut så klart den der. Setter vi den bak der. Sånn er bare den vi tatt ned. Super dupert. Skal han da legge ut? Nei, han legger ut der. Ok, hvis vi da legger ut kjempe der. Holy shit. Bra jobba. Han får litt damage på han. Nå kommer der. Og så må vi bare time den riktig der. Ok, da trenger vi ikke være redd for den. Skal vi se, jeg må bare se litt hvordan det her går. Ok. Vi der. Den der. Nei. Ikke bra det, Kasper. Langt ifra bra. Nå legger det litt her. Så lenge jeg får tatt ut litt her, så er jeg fornøyd. Oi, oi, oi. Nå legger det veldig her. Vi pusher han skikkelig her. Bare for å få pushe han der. Vi har vunnet kampen. Hvis ikke vi bare gjør sånn. 5, 4, 3, nei, han får ned. 2, 1. Ok, han får ned. Det var close. Vi må bare pushe alt vi kan her. Slik at han har... Holy shit, han kan defende. Det er bra. Stopp på. Så der kan du. Nå må vi bruke den der hvis vi da klarer å bruke noe bra. Kom igjen og legg ut der. Tusen takk, Kebium. Pusher vi på venstre side der. Holy shit! Veldig bra. Bra spilt. Veldig bra spilt. Kapp nummer to. Skal vi se, vi begynner med barbarhytte, tenker jeg. Han heter DJ Pirata, faktisk. Ok, han kjører den der. Hvis vi bare kjører litt tang. Bare, nå kommer jeg til å... Holy shit! Han fikk ikke greit nok damage. Han tok halve livet. Ganske bra gjort. Elixir. Ok, da vet jeg at jeg kommer å bli pushet. Da får vi da sette opp en barbarhytte. Der. Slik at han ikke får... Jeg tror jeg venter med den barbaren her tilfellet ridder kommer. Han kjører potion.
Det vil si at han kommer til å ta ned min første tower etter hvert. Skal vi se, vi bare får satt opp litt ting her. Sånn. Den rekker ikke fram dessverre. Nei, det gjør den ikke. Sånn. Vi bare setter den i bakgrunnen. Jeg vil se, for jeg sparer fortsatt min ting-tang. Kom igjen da. Jeg begynner å få den egentlig. Der kommer den. Det var den jeg egentlig ventet på. Jeg vil se hvordan vi gjør dette her. Vi gjør det på den måten at vi setter den jakten der. Og så setter vi den der. Og så kan vi sette den bak der. Slik at jeg får tatt ned den. Veldig bra. Kommer han med en kjempe. Nå har ikke jeg noe som kan ta ut den kjempen der. Jo da, jeg har de barbarene der. Det er greit. La oss bare få pushe han i midten der. Vi bare setter den der. Der setter han potionene. Smart gjort. Ja, den får han få ta ned. Skal vi se. Vi gjør sånn der. Skal vi se, vi klarer å bare... Oi, oi, oi. Jeg må bare få waste litt her fort. Sånn. Setter jeg bare den der. Zap. Dette her er... Kan han klare å få ned tårnet mitt? Det er det endelige spørsmålet. Klarer han det på de sekundene der? Holy shit! Bra spilt! Veldig bra! La oss se hva vi får i kronerkiste. Vi får litt gull. Vi får juveler. Vi får tre musketerer. Nissehytte. Isånd. Veldig bra. Og golem. Gras i kiste så får man penger. Man får kjempe. Veldig bra. Lite barbarer. Og siste kiste. Så får man gull og elite barbarer, og til slutt Tesla. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og lik denne videoen, eller hashtag ta opp seg plass i, kommenter nede i kommentarfeltet. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi da kan det bli en del av linselysene. Så får dere ha en fantastisk fin fredag, så snakkes vi. Ha det bra.